Kom, alle tørste. Kom til vannet. Dere uten penger, kom og kjøp korn og spis. Kom og kjøp korn uten penger, vin og melk uten betaling. Vend øret hit og kom til meg, hør, så skal dere leve. Tørste du etter frihet? Tørste du etter den overfloden som Jesaja roper om? Et liv uten kamp, uten status, uten penger og makt. Tørste du etter fellesskap og samhold? I dag begynner bønneuka for kristen enhet, og vi inviterer inn til gudstjeneste her ved høyalteret i Nidarosdomen. La oss feire gudstjeneste sammen, uansett hvor vi er, i Faderens og Sønnens og Den hellige ånds navn. Amen. La oss nå samle sinn og tanker i bønn. Gud, vår skaper, du byr oss å drikke av livets kilde. Vi ber deg, gjør oss tørste etter det du vil gi oss, så vi tilber deg i ånd og sannhet ved din Sønn Jesus Kristus, vår Herre, som med deg og Den hellige ånd lever og råder, en sann Gud fra evighet til evighet. Amen. Amen. Det står skrevet i evangeliet etter Johannes. Jesus måtte reise gjennom Samaria, og der kom han til en by som het Sykar, like ved det jordstykket Jakob ga sin sønn Josef. Der var Jakobs kilden. Jesus var sliten etter vandringen, og han satte seg ned ved kilden. Det var omkring den sjette time. Da kommer en samaritansk kvinne for å hente vann. Jesus sier til henne, «La meg få drikke.» Disiplene hans var nå gått inn i byen for å kjøpe mat. Hun sier, «Hvordan kan du som er jøde be meg, en samaritansk kvinne, om å få drikke?» For jødene omgås ikke samaritanerne. Jesus svarte, «Om du hadde kjent Guds gave og visst hvem det er som ber deg om drikke, da hadde du bedt ham, og han hadde gitt deg levende vann.» «Herre», sa kvinnen, «du har ikke noe å dra opp vann med, og brønnen er dyp. Hvor får du da det levende vannet fra? Du er vel ikke større enn vår stamfar Jakob? Han ga oss brønnen, og både han selv, sønnene hans og buskapen drakk av den.» Jesus svarte, «Den som drikker av dette vannet blir tørst igjen. Men den som drikker av det vannet jeg vil gi, skal aldri mer tørste. For det vannet jeg vil gi, blir i ham en kilde med vann som veller fram og gir evig liv.» Kvinnen sier til ham, «Herre, gi meg dette vannet, så jeg ikke blir tørst igjen, og slipper å gå hit og hente opp vann.» Da sa Jesus til henne, «Gå og hent mannen din, og kom så hit.» «Jeg har ingen mann», svarte kvinnen. «Du har rett når du sier at du ikke har noen mann», sa Jesus. «For du har hatt 5 menn, og han du nå har er ikke din mann. Det du sier er sant.» «Herre, jeg ser at du er en profet», sa kvinnen. «Våre fedre tilba Gud på dette fjellet, men dere sier at Jerusalem er stedet der en skal tilbe.» Jesus sier til henne, «Tro meg, kvinne, den time kommer, da det verken er på dette fjellet eller i Jerusalem dere skal tilbe far. Dere tilber det dere ikke kjenner, men vi tilber det vi kjenner, for frelsen kommer fra jødene. Men den time kommer, ja den er nå, da de sanne tilbedere skal tilbe far i ånd og sannhet. For slike tilbedere vil far ha. Gud er ånd, og den som tilber ham må tilbe i ånd og sannhet.»
Jeg vet at Messias kommer, sier kvinnen. Messias er det samme som Kristus. Og når han kommer, skal han fortelle oss alt. Jesus sier til henne, det er jeg. Jeg som snakker med deg. Slik lyder det hellige evangelium. Er det ikke godt å ha rett? Er det ikke godt å avslutte en uenighet med noen med å vite at du hadde rett? Er det ikke en egen tilfredsstillelse med å legge en debatt bak seg og vite jeg hadde rett? Vi mennesker er forskjellige, men vi kommer alle opp i situasjoner der vi ikke tenker helt likt med dem som er rundt oss. Vi synes verden ser litt annerledes ut. Vi tror forskjellig. Vi konkluderer annerledes om hva vi trenger å gjøre i morgen. Av og til lytter vi, og av og til argumenterer vi forsiktig, eller bestemt, eller vi ender opp i en krangel. Hvem er sterkest da? Hvem har de kvasseste ordene? Hvem har den beste sannheten? Hvem har den største stamfaren? Handler møtet mellom oss mennesker om å vinne? I teksten fra Johannes evangeliet møter Jesus en kvinne ved brønnen. Og Jesus gjør som han pleier. Han går over grensene inn i fremmed land. Han åpner for samtale. Han spør. Han lytter. Han ser. Han forteller. Og ganske snart er det en debatt. Johannes maler det ut. Kvinna sine ironiske, nesten utfordrende svar. Hvorfor kan du som er jøde be meg, en samaritansk kvinne, om å få drikke? Du er jo ikke større enn vår far, vår stamfar, Jakob. Har du noe å dra opp vatten med? Hører vi en disputt hvor det ene hugget avløser det andre? Slik det stadig skjer imellom oss. Slik det stadig skjer imellom de kristne kirkene som har diskutert og motsagt hverandre i nesten 2000 år. Handler det om å vinne? Jesus utfordrer kvinna og sier, om du kjent Guds gave og kjent meg som står foran deg, da ville du be om det levende vannet. Og du, om du kjent Gud, om du forstod Gud, om du kjent sannheten om Jesus Kristus, da vil det åpne seg for deg. Men Johannes viser oss at det her av og til skjer helt motsatt. Først ber kvinner om levende vann. Så etter hvert erkjenner hun at det er Gud som står foran henne. For det er ikke noe vi kan skjønne med en gang. Hvert menneske må begynne med sitt eget behov. Hun må begynne med sitt behov, rent vatten. Hun må begynne med det hun trenger, et levende vann som hjelper hun, så hun kan slippe å komme dit midt i solsteiken hver eneste dag for å hente vann på den tida av døgnet hvor hun kan unngå landsbysladdere. Og hun åpner seg når hun kjenner hva hun trenger. Hun kjenner hva hun lengter etter. Hun kjenner på hva hun bærer på av historia om rett og galt. Og så står det en foran henne som ikke fordømmer. En som hjelper henne til å se livet sitt sant. Og hun skjønner. Her nærmer sannheten møter jeg Gud. Her møter jeg Kristus, den salvede. Her møter jeg sannheten. Uenighet kan vi nærme oss på to måter. Vi kan stå på sannheten vår og aldri la oss rikke. Eller vi kan alltid lytte til forskjellige måter å se verden på.
I fortellingen om den kristne kirka er det litt av hvert. Sånn som mellom jødene og samaritanerne på Jesu tid. Da var det en tid da man, det har vært en tid da man stengte folk ut. Det har vært en tid da tempelet i Jerusalem, eller høyalteret her i Nidarosdomen, var forbeholdt de rettroende. Men samtalen mellom Johannes og samaritanerkvinna, jeg tror den viser oss hvordan det kan være imellom kirkesamfunn, imellom oss medmennesker. Ved å lytte til hverandre. Ved å bekrefte lengslene våre og behovene våre. Ved å ta imot den andre sin historie og prøve ut nye ord, så kan vi komme nærmere i forståelse. Vi kan komme nærmere sannheten, og vi kan komme nærmere Gud. Målet som kristen er ikke å vinne. Målet som kristen er ikke å vite alt i forkant, men det er å åpne seg for at sannheten alltid kan være større. Åpne seg for ånden som Gud berører oss med, som vi ikke trenger å betale for med noe annet enn oss selv og ærlighet. Da kan vi få ta imot levende vatten. Da kan vi få smak at dåpsvatnet kan åpne en ny vei for hele livet vårt, for nye lag i det å være menneske. Dager der vi tørste, men alltid kan komme tilbake til vatnet og oppdage nye forfriskende dråper dag for dag. Til ære for Faderen og Sønnen og Den hellige ånd, som var og er og blir en sann Gud fra evighet og til evighet. La oss vende oss til Gud og be. La oss be for verden og for våre medmennesker. Om kristen enhet og etter hvert bønneledd, kan alle der dere er, være med og svare: hør vår bønn. I verden full av maktkamper, send forståelsens ånd, ber vi deg, Gud. Hør vår bønn. I verden full av splittelse og pengejag, send enhetens og solidaritetens ånd, ber vi deg, Gud. Hør vår bønn. I verdens kirkesamfunn, som hver for seg søker sannhet, gi mot til åpenhet, ydmykhet og samhold, ber vi deg, Gud. Hør vår bønn. Om mat, drikke og daglig brød, der hvor alt nødvendig mangler, ber vi deg, Gud. Hør vår bønn. Om arbeidsplasser, inntekt og samhold, så alle kan leve gjennom krisen verdenssamfunnet er i, ber vi deg, Gud. Hør vår bønn. Om håp, trøst og ny kraft, der hvor liv og helse, hus og hjem er gått tapt, ber vi deg, Gud. Hør vår bønn. For kirker og menigheter, søkende, vandrende, tvilende og troende, samle oss i din enhet, ber vi deg, Gud. Hør vår bønn. For fellesskap som sprer nestekjærlighet, og om rom for alle tørste, triste, håpløse og syke, ber vi deg, Gud. Hør vår bønn. Åpne oss for den ånden som setter fri, og la ditt levende vann fylle våre liv, ber vi deg, Gud. Hør vår bønn. Og la oss sammen be med de ordene Jesus har lært oss. Vår Far i himmelen, la navnet ditt helliges, la riket ditt komme, la viljen din skje på jorden slik som i himmelen. Gi oss i dag vårt daglige brød,
og tilgi oss vår skyld, slik også vi tilgir våre skyldnere. Og la oss ikke komme i fristelse, men frels oss fra det onde. For riket er ditt, og makten og æren i evighet. Amen. Ta imot Herrens velsignelse. Jupmele datnem buri sjugnete gi datnem varjele. Jupmele giet se åre deine duttnem tjafka gi duttnem ormekke åre. Jupmele giet se åre deine dov gaike jorra gi duttnem rafjem vatta. Må Herren velsigne deg og bevare deg. Må Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Må Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred. Amen. La oss gå videre inn i den dagen, uansett hvor vi skal, uansett hvor vi er, i Guds fred.